Vi skal arbeide litt mer med ladninger i homogene elektriske felt. Vi har jobbet litt med dette før, og nå skal vi utvide det litt. Her tenker vi oss at vi nå har to kondensatorplater. Det er to metallplater ved siden av hverandre. Den ene er positiv, og den andre er negativt ladd. Og vi sier at spenningen er U mellom disse to platene. Slik. Og vi kaller det her for plate A, og denne minusplata for B. Nei, for O. Sånn. Og da står det jo et elektrisk felt fra pluss til minus her. Et homogent elektrisk felt. Slik. Og utenfor platene så sier vi at feltet er null. Og da kan vi godt her si at denne U-en, det er da UAO. Og denne UAO, den var definert som den elektriske kraftens arbeid når en prøveladning går fra A til O. Dele på ladningen til denne prøvepartikkelen. Så her tenker vi oss at vi har en sånn prøvepartikkel, eller ladpartikkel her, med ladning Q. Og når den da beveger seg ned til et fritt valgt nullpunkt her, så gjør elektrisk kraft et arbeid. Når vi har positiv ladning, så gjør jo elektrisk kraft et positivt arbeid. Og når vi da tar og deler på ladningen her, så får vi det vi kaller for spenningen mellom A og O. Men det betyr jo at det arbeidet som elektrisk kraft da har gjort, det vil være spenningen multiplisert med denne ladningen. Og hvis vi ikke tar med fortegn her, så behøver vi ikke å skrive disse bokstavene, så elektrisk krafts arbeid er lik spenning gange ladning. Det er liksom en sånn, sånn formel vi husker, UQ. Men dette er jo nettopp definisjonen på potensiell energi. Så derfor så kan vi godt si at potensiell energi i punktet A, det er lik spenningen i A gange med ladningen. Og ofte så sløyfer vi den A-en her. Vi sier bare liksom at EP, underforstått i et punkt, er spenningen i punktet gange med Q. Den formelen der, den bør vi liksom huske og kunne utlede veldig raskt. Den kommer da ifra denne formelen for spenning som vi hadde i andre klasse. Dette er formelen for spenning fra fysikk 1-kurset. Sånn. Så potensiell energi er lik spenningen gange med ladningen. Så jeg har da skrevet at EP, det er potensiell energi i et punkt, potensiell energi til en partikkel som er i det punktet. U, det er spenningen i punktet, og da mener vi spenningen i forhold til fritt valgt nullpunkt. Og Q, det er ladningen til denne partikkelen. Og da skal vi nå spørre etter hvor stor fart vil denne ladde partikkelen ha når den kommer ut av kondensatoren. Da tenker vi oss at vi har et hull her i kondensatorplata, slik at denne laddepartiklen farer ut her. Og den vil jo da akselerere sammen, altså parallelt med elektrisk felt her, og så stopper akselerasjonen når den kommer hit. Da vil den gå med konstant fart her. Og vi regner liksom at det er bare elektriske krefter som virker. Andre krefter regner vi er null. Så vi regner liksom at vi ikke har noe luftmotstand eller noe sånt her. Vi regner med at det er vakuum, og at gravitasjonskrefter er små. Så det vi liksom
tenker oss, det er hvordan skal vi finne farten til denne partikkelen når den kommer ut her, eller når den når fram til den negative plata. Og vi må da tenke oss at massen til partikkelen er m. Og da er det bevaring av potensiell bevaring av mekanisk energi. Og for å anta det, da, så har vi antatt at vi ikke har noe luftmotstand eller andre krefter. Det er kun elektriske krefter som virker. Og til å begynne med, når partiklen er i ro ved denne positive plata, det kan være et proton for eksempel her, da er det bare denne formelen vi bruker, UQ. Så vi setter opp at før vi slipper partiklen, så har vi potensiell energi, er UQ. Og da har den jo ikke noe kinetisk energi, så det er bare potensiell energi. Og her, når den kommer fram til den plata, som jo er regnet som nullpunkt for potensiell energi og spenning, ja, da vil vi ha en halv mv i annen som mekanisk energi. Det er bare kinetisk energi når vi kommer fram til plata her. Og dermed så er det jo greit da, å si at v i andre er lik, og så ganger vi opp den toeren der, så vi får 2 UQ dele på M. Og så tar vi da til slutt kvadratrot på begge sider. Så farten blir kvadratroten av 2 UQ dele på M. Og legg merke til, vi trenger ikke å vite avstand mellom platene her. Det er ikke nødvendig. Og den lille utledningen her, at vi setter liksom potensiell energi i starten og kinetisk energi til slutt, den bruker vi ganske ofte. Så på en sånn oppgave så skal vi gjerne vite, eller finne ut først, hva er farten til partiklen etter at den da har akselerert. Og når det gjelder retninger, så fortegn, så ser vi på det liksom for seg, og så regner vi da tallverdier her sånn. Ja, her har vi en litt annen problemstilling. Nå tenker vi oss at fra venstre her så kommer det en ladd partikkel med masse m og ladning q, og den har fart v parallelt med disse to kondensatorplatene. Og vi regner liksom med at den kommer inn i midten av midt mellom disse to platene. Og da skjønner vi at fordi denne ladningen er positiv, og fordi vi har positiv plate her, så vil den da, nå tar jeg å prikke litt, da vil den få en akselerasjon oppover på den måten her sånn. Og når den kommer ut av, når denne partiklen kommer ut av kondensatorplatene, ut i dette mellomrommet her, så vil den jo ikke lenger oppleve noe elektrisk felt, så da vil den gå med konstant fart. Den har skiftet retning inne, når den har vært inne i mellom kondensatorplatene her. Og vår jobb er da liksom å finne hva slags ny retning har denne partiklen her sånn. Og da må vi til med akselerasjoner og sånn. Da holder det ikke bare å tenke som vi gjorde i sted, at vi hadde energibetraktninger. Her må vi regne med at avstanden mellom platene er d, og at spenningen mellom platene er u. Så jobben vår er liksom å finne den alfa, denne retningen her. Hvilken ny retning har vi her sånn? Og så kanskje, hvor langt har det avviket her vært? Så det er de to tingene. Han har fått litt større fart også, denne partiklen. Så vi kunne jo funnet den nye V-en også. Men den er liksom såpass lik den V-en vi har her, at det er kanskje ikke så interessant. Så det er denne vinkelen og så denne avstanden her som er det viktige. Kalle den for SY for eksempel. Sånn. Og så vet vi at lengden av disse kondensatorplatene her, den er L.
Så jeg ja, skriver L her sånn. Det er lengden fra starten på platen og til her. For eksempel 10 cm på L og 5 cm på den D-en. Det er veldig vanlig. Og så spenningen U, kanskje 3000 volt. Ikke så uvanlig. Og så er da vår jobb å finne de to. Hvis farten er for liten, eller da spenningen for stor, så vil jo denne avbøyningen bli så stor at den treffer platene her. At den kommer ikke ut igjen mellom platene, men den kolliderer med denne plata her sånn. Alright, la oss skrive løsning. Dette her er liksom litt grann mellomting mellom oppgave og teori. Og da må vi først finne elektrisk felt, og det er jo da U over V. Spenning deler på den distansen spenningen er over. Så det er elektrisk felt. Og så må vi sette opp kraften. Ja, F er lik MA. Det er bare elektrisk kraft her, og nå regner jeg i Y-retningen, altså i denne tversretningen. Det er jo ikke noen krefter på denne ladepartiklen i X-retningen, så dette her er underforstått i Y-retningen da. Og det gir oss at A er lik F dele på M, og det betyr at vi må ha kraften på partiklen. Derfor jeg satte komma her, vi må finne kraften på partiklen. Og da har vi jo at E er lik F over Q. Og det betyr at F er lik EQ. Sånn. Og alt er da i Y-retning her. Så her blir det E ganger Q dele på M. Eller, om vi vil, E, det var jo lik U over D. Og så har vi Q, og så har vi M. Da skal vi ha fått med alt. Så denne 1, den var lik U over D, det har jeg tatt der. Og så har vi Q over M. Så her har jeg et uttrykk for akselerasjon. Hvor lang tid har denne avbøyningen, denne akselerasjonen i Y-retningen, tatt? Jo, det er ungdomsskolen. T er lik strekning dele på fart. Og strekningen, den er L. Så langt går partiklen før den kommer ut igjen. Og farten, ja, den har vi sagt, den skulle være V. Det var begynnelsesfarten i X-retning her sånn. Så det er så lang tid det tar. Sånn. Så vi kjenner akselerasjon, og vi vet hvor lang tid det tar. Og så skal vi da finne hva blir farten i Y-retningen, og hvor lang strekning har partiklen gått i Y-retningen. La meg nå skrive opp et par kinematikkligninger i Y-retningen her. Jeg setter opp at V er lik V0 pluss AT, og V, det var sluttfarten i Y-retningen. Da setter jeg VY på den. Hva var begynnelsesfarten i Y-retningen? Jo, den var 0, fordi vi fikk greie på at den gikk rett mot høyre her. Slik at den er 0. Og så kjenner vi A. Den har vi nettopp regnet ut her. Og så kjenner vi T. Den har vi regnet ut her. Så vi får at sluttfarten i Y-retning er altså lik, ok, A, det var U, Q, dele på DM, det var akselerasjon, og T, da skal vi gange med L over V. Sånn. Så det er farten i Y-retningen, hvis den da ikke kolliderer med platene. Vi forutsetter nå at det er så svagt elektrisk felt her, at den ikke kolliderer med platene. Så det er sluttfarten i Y-retningen. Og det betyr at vi kan finne tangens til alfa. Da må vi liksom huske at vi har nå fått en fart når den har kommet ut av platene som ser sånn ut. Og da har vi nettopp funnet ut at VY, det hadde vi der, og V, det hadde vi der. Og hvis vi da
kalte den for alfa, så får vi at tangens til alfa var lik VY dele på V, slik. Ja, så når jeg tar at tangens til alfa er lik VY over V, med motstående katet over hosliggende katet, så skriver jeg da opp VY, og så får jeg V under, så jeg får V i andre. Så alfa blir altså tangens i minus 1, eller arcus tangens, til den brøken her sånn. Og vi skjønner at hvis M-en er veldig stor, en sluggish partikkel, så vil den jo bare gå tvers igjennom. Og da blir alfa lik 0 hvis den M-en går mot uendelig. Og tilsvarende, hvis spenningen mellom platene her er veldig stor, ja, så blir alfa stor. Hvis V er kjempestor, at den går med nesten lysfarten, så går den jo tvers igjennom og rekker nesten ikke å bli arbeid. Så hvis V er stor, ja, så vil alfa bli liten. Så her stemmer mye av de tingene her. Hvis lengden på platene er stor, ja, så vil alfa også bli stor, ser vi. Så han kan sjekke litt grann på den måten her sånn. Og på tilsvarende måte så kan vi da finne hva dette avviket SY blir for noe ved å bruke en sånn kinematikkformel nummer 2 i Y-retningen her sånn. Og vi har jo ikke noe begynnelsesfart i Y-retningen, så den her blir borte, så det blir denne her en halv av T-an. Og vi kan jo godt få et uttrykk her også. Vi får A. Akselerasjon var jo den i y-retningen, vi kunne godt ha kalt den for AY her, og det var UQ dele på DM, og så har vi nå fått med oss et totall, det var den, og så skulle vi gange med T i annen, så det blir L i annen over V i annen, sånn. Så det skulle være avviket da, og hvis det avviket der blir større enn det halve, det er avstand mellom platene, og han skulle komme midt imellom her, så hvis den SY blir større enn det halve, da har han krasja med plata her sånn. Så dette her er da hvordan vi regner på sånne laddepartiklers bevegelse i homogene felt. Altså her er det jo et homogent felt som liksom står fra pluss til minus hele veien her sånn, og sørge for at denne positive partikkelen da blir avbøyd med feltet. En veldig interessant oppgave, det er hvis den V-en, hvis denne partikkelen har blitt akselerert i et spenningsfelt, som er like mye som den U-en som vi har her, spenningen som vi har her sånn, da viser det seg at denne alfaen, kommer til å bli uavhengig av den spenningen. Så enten vi da har 1000 volt akselerasjonsspenning og spenning her, eller vi har 2000, spiller ingen rolle. Den følger samme banen her, rett og slett den laddepartiklen. Og det å regne noen få slike oppgaver med elektronkast, kaller man det gjerne, det ligner veldig på horisontalt kast i tyngdefeltet, det bør man da gjøre. Så vi har liksom her gjennomgått et par ting. Vi har sett på hvordan en laddpartikkel kan akselereres i et sånt, når det er et homogent felt. Og vi har sett på hvordan en laddpartikkel blir kastet, at det blir et horisontalt kast, og så kan vi regne litt på da hvor mye er avviket her, og hva slags vinkel får vi etter at den har vært igjennom her. Bare for å ha nevnt det, i gamle dager når vi hadde tjukke TV-skjermer og dataskjermer, såkalte katodestråleskjermer, så var det elektroner som gikk gjennom en slik, eller egentlig to sånne kondensator, to sånne par av kondensatorplater, og så fikk man da avbøyd elektronstrålen. Nå brukes jo ikke sånne skjermer så mye. Nå er det flatskjermer, og de fungerer på en litt annen måte. Men det kan nok fremdeles være aktuelt til en både muntlig og skriftlig eksamen og tentamen og prøver, og så regne på akkurat sånne stykker. Kanskje litt mer konkrete, at man får oppgitt tall
på disse symbolene her sånn. Ok.